Ja, jeg har kjørt i vindstyrke 32. Måtte jo sitte og styre hele tiden for å holde bilen på veien. Og så må du kjøre veldig, veldig rolig. Sånn i ja, 40-50 kilometer, maks. Ja, litt skeptisk blir man jo. Kjører lastebil i et firma som heter Tors Varetransport fra Svolvær i Nord-Norge. Nå kjører vi en Volvo FH13-540 med dual clutch og dynamic styring. Jeg har ikke clutch, det er automat. Det er det fungerer veldig bra i hvert fall. Du merker jo ikke at den girer. Du bare ser turtelleren beveger seg. Om det blåser eller snør, så føler jeg meg ganske så sikker i en Volvo lastebil, uansett vær omtrent. Jeg pratet med samboeren min 1-2-3 ganger om dagen når jeg er ute på veien. Det er viktig for å høre at de har det bra hjemme, og de vil høre at jeg har det bra på jobb. Da er jeg som regel borte 5 eller 6 dager av gangen, men noen ganger kan det bli 10 dager og 11 dager og 12 også. Ja, den første dagen er verst, men så begynner det å mykne litt etter man har vært på veien i 3-4-5 dager. Nei, jeg stresser ikke. Jeg kjører rolig og det er farlig å begynne å stresse i det yrket her. Det tar den tiden det tar å kjøre. Vi har jo regler å forholde oss til vi også. Det beste med min jobb er jo at jeg bestemmer arbeidsdagene mine selv. Da. Når jeg vil begynne på morgenen og når jeg vil avslutte på kvelden. Det er viktig.